Look here, it's mine. Where? Hold on. Skal du prøve det, eller? Nei, det går ikke bra med meg. Drep han, da. Jeg klarer ikke. Jo. Nei, det går ikke bra med meg. Jeg drar roller favor. Han er rett på pinget mitt. Rett på pinget? Han ser mot meg. Ja, han drar å se mot meg. Å, tusen takk. Ja! Tusen takk!